Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Dusty Co. Ja, i dag vi på episode 16. Dette her går fort. Vi har hatt bare 4 episoder, så skal vi ha faktisk skifting til map. Så dette her har gått veldig, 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 veldig fort. Som jeg sa her en gang, det skulle være flere episoder på en omgang med season. Bare for å kunne få gjennom mer ting, og for at det ikke skal bli så stressint. Så vi får se hva jeg gjør på neste season mod. Det kan hende jeg deler det opp med at på de dagene det er season mod, så kanskje det kommer 2 episoder. Jeg er litt usikker, men et eller annet må jeg finne på, fordi at det er for kort. Altså 3 episoder, 1 årstid. Så jeg må, som sagt, jeg må finne ut litt. Som de kan se, det kanskje så vidt ser lysningen oppi her, så har jeg drevet og høgget litt. Jeg startet opp setoren, så den har fått stått og gått så god og varm. Så det vi skal gjøre nå, er at vi skal ta og dra ned litt. Jeg så over på dyra, de hadde det veldig bra, altså kuene. Så vi behøver ikke gjøre noe der i dag. Så da tenkte jeg at da kan vi fortsette å være litt skogsarbeidere. Jeg synes det er helt greit. Nå i hvert fall når jeg har fått planlagt det litt bedre enn det var siste gang da. For jeg skal nå være såpass ærlig å si at det var alt annet enn godt planlagt. Så det jeg tenkte vi skal gjøre for å gjøre dette her enklest mulig for oss selv i dag. Så skal vi rett og slett gjøre det på det viset her. Vi setter jeg inn her, og så setter vi jeg inn her. Men kanskje vi skal gjøre det litt annerledes. Vi slipper den til her først. Og så tek vi på her. Og så skal vi flytte oss, for da skal vi kjøre litt vinsjen. Bare få drage det litt sammen. Bare slik at det er litt lettere å få det i orden her. Får vi dratt denne litt lenger frem, så det er litt ganske jant. Der ja. Så er det denne skal vi slå på at der. Nå har vi den, vet du. Jeg skal prøve å gjøre litt på det med utenfor og i CabView i dag, for å holde det litt interessant med alt dette der og der med. Og det som er fint, vi driver jo rett ved der vi eventuelt skal selge timmeret. Så det blir ikke så langt for oss å kjøre. Og det er jo fint. Og slik som jeg gjorde det nå, det jeg gjorde sist her, da la jeg det jo til slik at jeg gjorde det i oppforbakke. Det skal jeg ikke gjøre opp at, men det derfor jeg gjorde det var det at jeg hadde lyst til, om ikke annet, så i hvert fall å prøve. For jeg synes det er litt artig det da, å drive med litt slik trøbling. Men det er mange som synes å sitte og se på det blir plagsomt. Så derfor så tenkte jeg da at da gjør jeg det heller slik. Jeg fikk en god del tilbakemeldinger på dette nå her på siste episode, at ikke dra deg opp på bakke og slike ting, men det var som sagt bare for å ha litt slik type arbeid da. Men jeg skal ta følge for det, og så skal jeg dra det kun nedover bakke den i dag. Det var mange med som syntes det var alright å få inn litt annet enn bare, ja, hva skal jeg si, dyr og planting. Det er vel det som er det rette å si. Så jeg fikk egentlig ganske grei tilbakemelding på forrige videoen. Og så var det at mange syntes det ble litt lite. Men det som var sist gang at det ble litt lite til, det var jo dette der at det ble slik impuls på slutten. Derfor, ergo, så har jeg gjort det litt annerledes på denne episoden her, slik at jeg skal få inn mer da. Og så her, der var det en liten autosave ut og gikk. Så skal vi med prøve å passe på, jeg i hvert fall skal prøve å huske å passe på, og dytte det litt etter blant, slik at vi kan få det opp i en ganske grei haug. Så får vi bare se hvor mye tid vi får til overs når det gjelder å vare veldig mye skogsarbeidere. Det kan kanskje hende at vi selger det slik som det ligger, altså at vi selger det her det ligger da. Og tek inntekten på den måten. Ellers så blir det at vi ordner og styrer og bruker traktor og lasteapparat og litt og en henger og
få leste på og kjørte bort. Det var jo som jeg sa, det er jo ikke så langt Helland da. Så det skal jo ikke være noe veldig store problemer å få selt dette der. Da kan det kanskje hende jeg gjør det såpass enkelt og greit at jeg viser frem den timmerhengeren med auto-load og auto-unload-funksjonen, for at jeg har fått veldig mye tilbakemeldinger på at folk ville se den i funksjon. Så da kan det nok kanskje hende at jeg gjør det. Da blir det brukt lastebil, selvsagt. Da kan det hende at jeg kjenner til å dra inn en litt annen type lastebil, bare for å ha gjort det. Men for så. Og så blir det bare å kjøre det bort og få selt det. Dette var tungt, altså. Spørsmålet om å klare dette her, da. Hva er det han der sitter fast i, egentlig? Sitter han fast i ene stubben, eller hva er det som er problemet der? det var den ene kvisten som lagde problemet, tror jeg. Kom her, da! Han er sterk, denne versalisatoren, altså bare en vil. Men det er jo tillaget, og det er jo slik i virkeligheten, at enkelte busko de trenger et skikkelig napp hvis at de skal være med deg på det du vil. De vil jo egentlig ikke være så veldig hjelpsomme med deg, da. Vi må se. Sånn sirkus der. Ta med den. Jeg har sett på det med, og det er jo egentlig greit at de ikke har startet så veldig mye tidligere med dette her enn vi gjorde da, fordi at noen til bussgutten her på Dusty Cove er veldig, og da mener jeg veldig med, bugga. Så når de ruller, så til en eller annen merkelig grunn, så det fører så lag at det er helt sjukt. Slik som denne her, som omtrent ikke vil bli flytt, denne her er det et eller annet med. Han er rett og slett, altså, hvis du ser på tømmerdriften da, generelt på Farming Simulator 2017, så er det faktisk veldig bra tillaget, men når det er slike enkelte bugger, sånn som her, så blir det veldig vanskelig. Da er det ikke så lett lenger. Men bruker han litt tålmodighet og litt knuffing og dytting, så går det som regel bra. Kom igjen. Så da, som dere ser, litt list og lempe, så går det som regel bra. Der. Fikk vi dyttet det gutt i sammen. Kan man egentlig bare begynne med å rygge litt oppover. Det er mye snø her, som dere ser. Traktoren sliter ordentlig i terrenget med å klare å takle dette her. Og jeg synes, som sagt, siste gang med dette der med at det faktisk er tillaget, at det blir spår til at den kjører i snøen og slik, det er, for meg, så er dette kjempetøft. Men da skal vi ikke stoppe så tidlig. Sånn, så må jeg spenne fast der. Gi på den. Lurken inn, sakte men sikkert. Prøv å ikke få denne andre til å begynne å rulle. Ja. Nei. Den fikk mye lurt. Men jeg skal nok kanskje prøve å klare å lure en lel. Hvis jeg gjør det rett ikke nå, skal vi se her. Jeg får ta litt utenfor Kebu for dette her, da. Sånn. Kan rulle litt til, hvis den vil, der. Sånn. Løse til den, og så spenner vi for denne der. Slik. Genialt. Det fungerer perfekt hittentest i hvert fall.
Det hender jo når han driver slik som han driver nå, at han må gjerne dra litt oppoverbakke for å få stokkatten til å ligge slik en vil. Så det kan nok hende med å gjøre videre opp i siden her, oppe i skråningen, når vi kommer litt lenger opp. Sånn. Så må vi se. Der. Men jeg synes dette er gange forrykende bra i dag. Det burde veldig lettvint og flott å drive med skogsdrift, altså. Kun denne der ene bøgga som har vært, i hvert fall som du har sett da, hittentes. Jeg har jo drevet litt utenfor opptak i dag, og ja, det har jo vært noen enkelte problemer da. Så, men slik som det har vært frem til nå, så har det vært greit. Sånn. Bare få dyttet den der på plass. Jeg må nok få drevet litt mer med skogsdrift, slik at jeg blir litt mer vant med alt dette her, så jeg ikke blir så veldig stille tå med. Jeg har sagt det før, jeg blir veldig fort stille, fordi at jeg konsentrerer meg, det er litt liksom smått tenker meg om da, mens jeg driver på. Og da, hvis jeg sitter og prater likt mens jeg gjør det, så er det nok ofte at det blir noe klabb og babb og noe tull, altså. Men så... Kom igjen, Nei, han klarer ikke det. Tenkte jeg skulle prøve å få lagt deg oppå innan, men det vil han ikke være med på. Skal vi se, skal vi kjøre litt opp gjennom her, og så skal vi se hvor vi egentlig har lian litt opp i bakken. Kan være greit å ta litt av deg med. Kom igjen da. Klarer jeg dette her, du? Dette der ligger bra til, for der ligger det slik at vi faktisk kan huke deg begge på en og samme linje, og det er bra. Sånn. For da kan vi huke den der, og vi kan huke den der. Sånn. Hvis vi får den stokken der til å snuse da, slik som jeg vil. Nei, men ikke sikkert. Vi får prøve å kjøre litt og ta det sakte og rolig og se. Ja. Det gikk. Det gikk vel ikke akkurat helt etter planen, men det fungerte. Da er det bare å gi litt mer gass. Jeg skulle begynt å lune det opp litt annerledes nedfor. For de som kanskje ikke har hørt ordet lune. Så det du driver med da, at da legger du timmerstokkatten opp klart og leina til eventuelt å bli flyttet. Da luner du deg. Det er mye før i verden så ble det selt mye skjær som heter for lunepanner. Og det var da skjær som var tillaget før det formålet. Her har vi med oss en bugga inn, ser jeg, for her bærte det litt rande legg. Dumt at det gjør det. Det er denne her, ja. Jeg tror den versle leggen de kan se nå skal bli borte, bare for dytta bort den der luringen der. Jeg skulle kanskje ha vært en litt mer størrelse på traktoren til å drive med dette her, men jeg ville gjerne ha en skogsrygg da, slik at det var liksom skogstraktor. Og da var det ikke så veldig store traktorer at den hadde som var egnet for å bli laget om til skogstraktor da. Skal vi se her. Får rygget oss oppover. Der, slapp leggen. Det er liksom rett ved siden av den stokken der, så bærer det legget til blant. Men det er det bare slik det er da.
Nå er det så lyst at vi trenger det ikke så voldsomt med arbeidslys eller annet. Kom an. Dette klarer du. Vabba i snø. Men det vi kunne ha gjort eventuelt her. Så hvis vi setter den der, sånn cirka. Så kan vi prøve å få ned den der. Og så kan vi ta de to i sammen. Det eneste som hadde gjort dette her så fryktelig mye bedre, det hadde vært hvis det hadde vært snø etter timmerstokkatten med. Det hadde vært moro. Nei, nei, nei. Nå fikk den til å rulle. Ja, men vi kan jo gjøre slik da, skal vi se. Bare passe på at den ikke begynner å rulle da også. Han ser det på traktoren at det er tungt når vi dreier gasset. Sånn, og så kan vi lenke i den. Den kjettingen der ble veldig lang. Skal vi se. Han blir med, ja men da var det greit. Kom igjen. Nå er det nok at vi blir stående litt fast, tror jeg. Nei, det gikk lel. Dermed fikk det i opphold, så det begynte å rulle der, så det var bra. Nå slapp vi den nedverdigheten og blir stående fast. Dette her går så det suser det nå. Jeg lurer på om vi kanskje skulle være oppe i tøppen og så hente av deg som ligger oppe der. Her er den stokken der, altså. Denne er så dum, og han lager så mye legg. Spørs om vi får begynne å legge opp i en annen haug, så vi slipper å drive oss og kjøre inn med den der. Bare slik at du slipper å se på den leggen. For jeg ser han er ganske utpregende. Det er akkurat det her, ja. Det er den buska som delte seg i to, det der og der. Men seien ligger og hopper. Det er det eneste som sagt er litt dumt med slik skogsdrift, det er at det kan komme slike små feil som det der og der og der. Jeg skal ta oss og se litt, og så se oss med om et sekund. Sånn. Jeg tenkte som så at vi bare skal dra det rett ned her nå. Ned til traktoren der, så kan vi legge en liten haug der med. For da sletter vi den der, som sagt, denne der buska som bare skaper legg for oss. Så nå fikk vi jo faktisk med oss tre om gangen da. Og det er jo bra. Tre om gangen, tre busker. Ja. Og den var skikkelig tur. Men vi skal nok, når vi, disse som ligger litt lenger oppi der, så skal vi rygge opp altså. Og så dreier vi deg med hvis vi er hjatt. Come on! Det er flott. Der ja. Skal vi få rygget oss opp da, så vi får med oss litt mer oppi der. Jeg ser det er en, to stykker oppi der, ja. Må bare få dyttet litt på dette her. Dette ble jo ikke liggende slik optimalt da, fordi at det der ligger jo egentlig, der ligger egentlig litt i veggen, men da slipper vi å surre bort i den leggen, som sagt. Er det en buske som ligger der, eller er dette en stubbe, tror jeg. Det er en buske, og en stubbe, tror jeg. Nå skal vi i hvert fall få med oss den buska der.
Jeg synes dette her er morsomt. Jeg håper de kan sette pris på måten her når vi driver på noe, altså. Nei, det var faktisk en buske. Ja, at de ikke har sett pris på måten vi driver med skogsdrift her nå. Jeg synes dette her i hvert fall gjør det veldig mye mer morsomt, og veldig mye mer naturtro. For vi alle vet jo da at mye skogsdrift blir jo gjort på den måten vi driver nå, at det blir på vinterstiden. Veldig mye av det i hvert fall, ikke alt, men mye av det blir gjort da. Bruk litt lang lenke der da. Må bruke litt sånn fart vinsjing. Dette får vi ta og rette opp litt på, nedpå her. Mye bedre enn å drive og prøve oss å rette på det her oppe med driv nå. Oi. Og de siste som ligger der, de tror vi bare skal dra når vi står nedpå her. Slik som vi gjorde. Så setter vi ned at vinsjen. Skal vi springe opp, bare få huka deg fast. Her skal jeg prøve å gjøre det på lurast måte da. At vi fester den i den først. Og så vinsjen litt av gårde. Der. Og så skal vi få huka den over på den andre. Og ikke legge dekka ned for tidlig nå. Nei, dette går bra. Dette klaffer perfekt. Flott. Kjempeflott. Dette blir ganske greit. Da blir det lettvint for oss å lese opp. Og på alle måter. Til med om vi skal bruke den autoloaden. Eller om vi skal bruke traktorlastapparat. Jeg har som sagt ikke helt bestemt meg enda, men jeg tror nok det blir den auto-unload-load-saken. Så skal vi ta den siste der. Så lurer jeg på om jeg skal ta oss og kjøre oss en tur oppover. Og da prøve å dra med oss ned at jeg var dum og la det oppe der. Vi må se. Denne kommer nedi der, ja. Ja, vi får dragen litt oppover da. Nå som det ikke blir helt perfekt klistret innått innan hele tiden, så har det ikke så veldig mye for seg å si, med tanke på at vi skal jo flytte på det enda en gang. Sånn, der fikk vi å drage deg litt sammen i endene. Sånn. Her vil jeg til å rulle. Ja, man kan dytte litt til en da med en gang, så er det gjort. Bare passe på at vi ikke kjører ned i den der legg-greia ned ved den buska der, sånn. Sånn. Da vet du. Dette ble jo knallbra. Skal vi prøve å komme oss opp på toppen natt. Uta å sette oss fast. Kom igjen nå. Med den snøen som kom når vi startet episoden i dag, så ble det jo veldig, veldig mye snø. Så som du ser, så kan det nok hende kjent å slite med å komme meg opp her. Åh. Nei, der vil den ikke mer. Hvis vi prøver å kjøre her, da. Kom igjen nå. Du klarer dette, du? Nei.
som prøver å rygge da, se om det har noe å si. Men vær så snill. Ja, nå vet du. Jeg må få tur opp. Skal vi ta med oss deg som ligger i nærheten her nå? Og hvor var det med vinsja opp hen? Det er bare deg der, det. Hvis vi legger oss litt over her. For her har vi tre stykker. Nå kan faktisk ha fire her. Da setter vi på fire. Og så håper vi på det at vi klarer det. Passe oss om vi ikke klemmer oss selv. Åhå, det var nesten sånn. Nå må vi klare dette her i nedforbakkeskunn, tror jeg. Ser ut å gå bra. Men nå må vi ta det rolig, så ikke det er tømmerstokk at den der kommer og dytter oss. Jeg er litt smånervøs når vi har denne vekta der. Kjem den der i litt fart, så klunker den gutt til oss. Nå kan det bli hende med at vi klarer å velte denne traktoren med i dag, da. Det synes jeg er rart, at jeg har klart å unngå hit-and-test, at vi faktisk ikke har klart å velte den, eller et eller annet slik tåpelig opplegg som jeg pleier å få til. Kom an, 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 kom an. Ikke ta buska, vær så snill. Hei da, dette ser ut til at de har klart å ro i land ganske brukbart, altså. Sånn. Nå er det en til som har begynt å bugge seg her. Det der er tåpelig, altså. Da blir det leggende vi her med. Da tror jeg det er at vi skal stoppe her for noe, fordi at det er veldig mye bugg i den skogen her. Dette sier ikke bare på tull, altså. Men jeg vet, jeg har vært bort dette her et par ganger før på enkelte maps, så er det fryktelig mye legg, og det bugger seg så fryktelig fort. Det er den der som ligger og hopper der. Det er den sin skyld. Så tåpelig, men slik er det nå. Hvor mye tid har vi brukt? Oi, sant. Ja, da lytter jeg beklager. Jeg har brukt opp hele episoden av nå på vinsjing. Og drive i skogen. Det var jo ikke meningen da. Da ble dette her litt annerledes oppdelt episode enn jeg hadde egentlig meint dette. Men sånn ble det da, men vi har fått gjort mye da, til skogsarbeid. Nå holdt jeg meg til vinsjinga og traktorkjøringer, for det var det folk sa de helst ville se. Så skal vi, før vi flytter ifra mappet, så skal vi få kjørt dette unna. Jeg lurer på om kanskje det blir på neste episode at vi gjør det. Det blir vel det letteste, altså på episode 17 om fredagen. Da skal vi med inn andre oppgave, for da begynner våren å komme. Vi har ting vi kan begynne med, vi må fôre dyr og diverse, så da blir det litt lettere for oss enn akkurat når snøen ligger så mye som den gjør nå. Men dette går bra. Dette her, jeg synes det var i hvert fall veldig ordentlig episode å spille inn, så jeg håper du synes det var veldig ordentlig episode å følge med på. Så frem til neste gang, så sier jeg takk for i dag, og så sjåes vi da. Ha det bra!